Så det var ikke fordi jeg var I noe sånn musikkmiljø eller sånn som yngre, men likevel så, så var det mye som mine foreldre hørte liksom på ABBA, og det var mye disco og funk og sånne ting. Så det var veldig mye musikkglede, men det var liksom ikke, det har jo selvfølgelig ikke påvirket på en måte min, mitt uttrykk I dag, men det har likevel liksom vært med å, å forme at man har liksom en kjærlighet til musikk da. Og så siden jeg liksom var liten så har jeg liksom alltid hatt lyst til å uttrykke meg og vi, vi hadde masse all mulig slags danser og opptredener og alt mulig, alle muligheter man hadde for liksom å opptre, så, så gjorde vi det. Så vi har sånn, ja, sammen med noen venninner så lager vi sånn dans til et ABBA-nummer som heter Volevo. Og det bare, jeg vet ikke hvor mange det som har blitt tvunget gjennom og sett en sånn type, den dansen vi har laget, altså. Men så har vi alltid liksom hatt veldig bruk for å uttrykke meg og, og brukt kroppen veldig mye og danset mye når jeg var yngre. Men det var først liksom senere at jeg begynte å få et sånn ordentlig forhold til musikk og begynne å forstå hva det var jeg likt og altså klare liksom å skille litt på den forskjellige musikken man hørte da. Og da tror jeg, jeg vet ikke, kanskje sånn 2010 eller 11 og sånne ting, liksom etter videregående eller gymnaset, så begynte jeg liksom å dykke inn I den her elektroniske, veldig melankolske lyduniverset da, som Bonobo og James Blake for eksempel, og også da Massive Attack og Portishead og sånn veldig sånn dystre, tunge musikken da, som jeg på det tidspunktet følte meg veldig tiltrukket av. Så det har jo absolutt liksom preget hvor jeg I dag. Og samtidig med at jeg har hørt liksom, så mye av den der ganske sånn melankolske musikken, så hørte jeg også veldig på mye sånn der litt lett jazz, eller sånn litt elevator jazz, og sånn der bossa nova, og Melody Gardot, og Gilberto og Stan Getz og sånne ting. Og der tror jeg på en måte sånn stemmemessig, så følte jeg liksom meg veldig tiltrukket til den måten å synge på da. Så det kombinert tror jeg på en måte har, har påvirket veldig min musikk I dag, altså hva det slags lydunivers jeg gjerne vil, vil lage da, eller har lyst til å, å være I. Jeg tror kanskje sånn mitt sterkeste liksom, eller ikke fase da, men altså minne og på en måte som har vært viktig da, min mor, hun har hørt veldig mye på Carole King, og det jo sånn litt bløtt, folkrock-aktig, men den måten å synge på, eller sånn, jeg føler litt at jeg har lært å synge av den plata, hun har laget en plate som heter Tapestry, tror jeg. Jeg vet ikke hvordan man utholder det, men ja. Og det tror jeg har vært viktig, selv om jeg på en måte ikke helt identifiserer meg kanskje med den sjangeren, men det var på en måte, det følte jeg var mitt eget, at jeg hørte på liksom Carole King sammen med min mor, og vi hadde liksom det da. Men ellers så tror jeg liksom, det sto også på den her beskrivelsen til hva vi skulle snakke om, så står det sånn, vær individuell og sånne ting, men jeg synes nå litt at gymnasiet var veldig sånn tid hvor alt var satt I sånn her. Så hørte man Jason Derulo, og så hørte man Green Day, og så, altså sånn, jeg var gjennom alle de fasene der også, altså sånn, det var bare, var slett ikke inn I sånn kultur- og musikkmiljø på en måte, så det var mye Jason Derulo, og den der virkelig pop-sjangeren da.
Så sånn, det nok mer etter videregående og når man blir litt eldre at jeg føler liksom jeg har funnet noen musikk som som jeg virkelig liker da og identifiserer meg med. Og det var nok litt det jeg snakket om i starten med en sånn veldig ja, sånn elektroniske, melankolske univers. Så det jo på en måte ting som jeg bruker og hører på fortsatt for inspirasjon og liksom musikkglede da. Så jeg vet ikke om jeg synes jeg har noe sånn veldig sånn alternativ, så hørte jeg på det, og så gikk jeg inn I det, og så var jeg I punkmiljø en stund, altså sånn, jeg føler meg ikke så veldig individuell på den måten der, men det jo klart at det noen, noen album eller en sang som jeg bare sånn har nylyttet til, forstår dere, altså sånn at man virkelig har hørt ett nummer, virkelig, virkelig mye, som da man hører det nå, og så når jeg skulle forberede meg til I dag, så skulle jeg liksom høre noen av de gamle tingene, og da får man helt sånn der, du vet, man husker den tida, når man har hørt det ene numret, altså sånn, du får sånn helt stedsfølelse av hvem det var som var rundt en, og hvem man var på det tidspunktet og sånn, så på en måte, musikk har jo alltid vært sånn måte å være I seg selv på, og være gjennom faser I livet. Men ja, jeg vet ikke om jeg føler at jeg har sånn veldig individuell musikalsk reise akkurat. Jeg har vært preget av alle de folkene som har vært rundt meg og sånne ting. Så jeg synes det sykt fett I at man får lov å holde på med musikk, så får man naturlig også lov til å holde på mye med en visuell karakter på en måte, eller identitet som det så fint heter, men både I den grafiske fremstillingen av prosjektet, og I video, og I fotos og sånne ting, og det synes jeg veldig, eller jeg føler veldig heldig som får lov på en måte også å holde på med det da. Og føle at man liksom kan uttrykke seg på den måten også. Så det synes jeg sykt nice også, at du vet, når man starter opp et musikkprosjekt fra starten, så gjør man jo alt selv, og det jo vilt nice at man på en måte får lov å bestemme alt selv, hvordan man vil uttrykke seg, hvordan man vil at det skal fremstå. Så jeg synes på en måte at jeg har jobbet en del med det, også I, vi har laget en musikkvideo sammen med en god venn som bor I Oslo. Så da jobbet vi mye med arkitektur I den visuelle fremstillingen av det, og brukt på en måte forskjellige typer av rom og farger for liksom sette en spesiell ja, hva skal man si, altså et bestemt uttrykk da at man vi brukte mye rødt og gult og hvitt og nå holder jeg på å lage en ny video og der det mye lilla og beige og sånn sandfarge så det jo, altså jeg synes det veldig artig at man kan på en måte bare gjøre hva man vil Altså, også så hjelper det selvfølgelig å ha med en god fotograf da, som på en måte gjør at det ser skarpt ut, men jeg synes det sykt kult å jobbe med den visuelle fremstillingen av prosjektet også. Ja, og kan hente masse inspirasjon, altså jobbe mye liksom med, det jo veldig sånn, det blir jo litt vel moderne, men jeg bruker faktisk ganske mye sosiale medier og ja, Instagram og sånne ting. Altså det høres veldig bloggeraktig ut, men det finnes utrolig mye flinke fotografer som kan være veldig inspirerende. Men selvfølgelig også
Det er jo sykt tøyt ut at man skal hente masse inspirasjon på Instagram, men ja, moderne mennesker, så skal jeg heller ikke si at jeg går på bibliotek og leier masse bøker, og det vil være løgn, men...